Jeg valgte TIP på grunn av jeg var interessert i det, og jeg har far som jobbet i industri før. Jeg synes det er gøy å gå på TIP. Vi får lære ganske nye ting hver dag. Ja, og så får vi jobbe litt på maskiner og på verkstaden. Jeg ville anbefalt den linja til de som er interessert i maskiner og maskinering, spesielt. Det for å lære hvordan vi dreier, for eksempel. Ja, når du er på TIP, må du da tenke praktisk om hva du driver på med. Hold deg orden og passe på rekkefølge hvis du skal gjøre noe. Etter TIP så er det da mange muligheter en kan velge, men jeg tenker på å gå automasjon eller andre året TIP, eller kjemi og prosess.